Der. Hallo? Hei sann. Ok. Det er high definition eller real tech? High definition. Nei, Der. jeg vet ikke hvor det Hallo? er. Hei sann. Jeg logger ut. Ok. Men ta sånn, det er du som ser på meg nå. Nei. Er en viewer! Det kan jeg ta meg sjøl, men Men ta sånn, det er du som ser på meg. Du telles som deg sjøl. Er en viewer! Det er en som ser på meg. Jeg vet ikke om det hvilken lukker det. Please watch me, I get depression. Oscar, accept. Skal jeg spørre navn? Er det bedre kvalitet nå, altså? Oscar, accept. Du kan spille Aram. Nei. Jeg spiller Aram. Ok, da. Nei, det skjønner jeg ikke, da. Wow, det endret seg til Aram! Nei, jeg fikser det nå. Det er mye bedre nå. Hva faen da? Likreinene, faen var jævlig bra nå. Ok, output device, SMB. Amore. Han tar min mikrofon. Nei, du venter systemet, ja. Der. Kajima. Nei, fuck no. Ja, ah, booster jeg bitte litt sånn til 10%, Siv. Skal jeg gå kjøke et eller rune og bytte på meg? Hva skal man gå på rune, tenker du? Ja, vi er. Jeg kan bytte meg. Hva er det Dr. Mundo all day, every day? Dr. Mundo, flott pok. Se på streamen da, please. Han skal se på streamen, han skal se på streamen. Jeg guess jeg kan ikke se på streamen. Alive! Der, jeg får meg legge ut linken. Det er litt sikkabelt, men... League of Legends, man. Åh, du burde streamen på YouTube. Jeg får meg legge ut linken. Hvis jeg streamen på YouTube, så får jeg 100 views, og det vil jeg ikke ha. Famous problems, dude. Min Twitch-bruker får meg ingen som vet om. Jeg gikk fra 3 viewers til 1. Min Twitch-bruker får meg ingen som vet om. Og så blir faen champion. Hassan og Aslak trivelig stund. Veldig trivelig. Veldig, veldig trivelig. Jeg har spunnet å se hvor mange FPS jeg får. Jeg spunnet. Det endrer seg ikke. FPS'en endrer seg ikke. Seriøst? Ja, det er liksom NVIDIA spunnet så jævlig bra. Men jeg bruker ikke det, jeg bruker OBS da. Og da endrer det seg. No. Vent her, men... Du må ha større katt av streamer, sånn kan du sjekke der jeg streamer. Og da endrer det seg. Kanalen min heter Svettebeer. By the way, Svettebeer. Du streamer ikke. What? Kanalen min heter Svettebeer. Vi gjør ikke det. Prøv å gi deg selv shoutout på min kanal, eller? Ja. Nå streamer jeg altså, nå står det. Ok, da klikker jeg på det en gang til, for å gjøre ikke. Prøv å gi deg selv shoutout på min kanal, eller? Gjør ikke det. Til master, da, det gjør nå. Nope. Start. Si fra når vi starter. Her er litt råd. Twitch? Nei, på YouTube. Ja, på YouTube, ja. Vi starter ikke snart. Hva heter det på YouTube? Svettebøy.
alla som går för med för Aslaks sin kanal. Hej, hej potetbror på YouTube boys. Och jag ser att du flexar din stuff. Vi har inte streamat. Det är psykisk image eller? Hej, potetbror på YouTube boys. Vet du, jag bara streamar för mig på YouTube. Vad sa? Lite rart för att jag hör mig så reko. På grund av streamen? Eller på din? Min. Bara myte lyden. Men det var det, jag hör sig. Du är speciell det, Aslak. Jag fick ha ont i hodet ditt. Jag har startat då. Hvorfor er det slash all i chatten? Er det som er, va? Hæ? Nei, det er ikke, det er det som er. FPS min i kappa har blitt ut til 60. What? Nice. Mynda har fått ny ikone, ja. Sykkelig. Så uventet en andre skjerm og sånn som lyser ansiktet sitt. Jeg vet ikke om det er ikke på grunn av faen streamen, eller på grunn av faen internettet mitt er dritt igjen. Det er en blanding. Når internettet mitt er dritt, så er det sånn 300 ping. Jeg skal bli Nabugoski 2 PL. Hva slags? Jeg skal bli 2 her. Hva? Streame og feede. Jo. Hva har jeg fiksa? Sånn, nå går pingen min ned i appdropping av internettet mitt. Faen, jeg har fått lag selv om det har sånn 90 FPS. Hva har jeg fiksa det? Hva faen? Jeg har lagget på grunn av internettet mitt, og bare dritt. Nei, jeg har bra FPS, så det legger... På streamen? Ja, nei, på til meg, og på streamen nå, for den saks skyld. Hei. Okay. Jeg vet ikke hvordan jeg får av lykke, liksom. Får du stjæl den? Nei, jeg jobber hardt for dem. Det er typisk utlending å stjæle, så... Åh, mitt internett er så dritt! Jeg tuller, jeg tuller. Kan... Jeg fiksa det. Kan man skru ned brightnessen på skjermen? Ja. På skjermen, for noe. Hva du mener? Jeg kan gjerne ta heal. KS. KS, ja. Jeg synes jeg spiller Morgana. Nei, det er ikke. Det er ikke jeg som spiller Morgana. Jeg er ikke så fan av Morgana. Det skal være riktig, ikke sant? Jeg klarer ikke å spille her. Jeg har 99 FPS som føles ut som jeg har sett til sånn 40 eller noe sånt. Det er cap på 144. Det er ikke det til vanlig, eller? Det er sånn at det faen glitches er til 139. Jeg bare, det var, den kappen satt 60 for at jeg hadde opp, jeg tok egentlig opptak av liksom desktopen min, altså selve skjermen.